Til alle dere som bor i Søgne og Sogndalen, kom der ut av dusjen og bli med og synge i kor. Nå kan du være med og synge i dusjkor. 30. november så har vi premiere på juleturnéen Jul i Sør med Maria Arredondo, vinner av The Voice, Martin Halla og meg selv. Og da hadde det vært utrolig kult om du kunne være med og synge i dette koret. Vi skal i hvert fall skape skikkelig god julestemning i Søgne kirke. Ikke badekar-koret. Ikke do-koret, men dusj-koret. Jeg skal ikke bare kle av meg da. Du skal bare stå til varme og kroppe. Ja, det er å skremme vekk alle korsanger.